Hei! Nå har jeg sneket meg ut. Det er midt i legginga, og jeg har begynt på matpakkene til i morgen. Og nå skal jeg bare ut på runden min for å plukke litt til morgendagens matpakker. Det er litt fullt kaos med oss om morgenen, og jeg er så glad hver gang jeg rekker å gå ut og plukke frukter dagen i forveien, og smøre matpakkene også. Så da benytter jeg samtidig muligheten til å snakke litt om hageblåbær, for det lovte jeg at jeg skulle gjøre i denne ukas spontane YouTube-klipp. Så her er vi altså, her står vi. Jeg håper at lyset bærer over med meg denne her litt sånn skumrende kvelden. Men her står altså hageblåbæra. Jeg har, hvor mange er det? 1, 2, 3, 4, 5 busker, men det er egentlig bare to stykker som bærer frukt enda. De tre andre har ikke kommet så langt enda. Vi bare elsker hageblåbær. Tidligere i dag så hørte jeg minstemann hadde sneket seg ned hit selv og så sier «Mamma, jeg står bare her og spiser blåbær!» Og det er så lettvint å plukke seg noen blåbær. De er liksom store og tørre og rene, og det er liksom bare å putte rett i munnen. Og jeg synes det at disse her, de står i fullt sollys, sant? Sør er der, i en sørskråning, og får masse lys, og blir kjempesøte, synes jeg. Jeg synes de smaker bedre enn de blåbæra du får i skogen også. Jeg er sikkert litt som å banne kjerka og si det, men det er noe eget med egen dyrka, da. Så det, og det synes ungene at dette her er den absolutt favoritten, altså. Nå har ikke vært bringebær i år, men dette her er det beste de får. Og de bærer veldig rikt, disse her buskene her. Og det som jeg kanskje synes er noe av det beste med dem, er at de bærer over en veldig lang periode. Sånn som dere kan se her, så er det liksom en del blåe bær, men ispedd en del grønne. Så det er jo ikke bare sånn å gå med bærplukker her da, kan du si. En må plukke ei og ei bær. Men det at de modner til forskjellig tid er også veldig fordelaktig, fordi at da drar du sesongen mye lengre. Så dette her er ikke noe vi lager syltetøy av. Dette her er noe vi spiser som snacks i matpakker og til frokostblandinger, eller bare rett i munnen, rett og slett. Disse her plantene her er kanskje en 5 år gammel. De har blitt rundt en meter høy, og begynner å bre seg litt utover. De trives kjempegodt på den plassen her. Men jeg hadde dem ikke her tidligere, da sto de under, litt bortenfor der jeg har denne stablekanten min her nå. Da de plantet dem under denne tuen. Tenkte at de skulle trives under der, fordi at de er jo surjordsplanter. Men der jeg hadde satt dem ble alt for nærme, rett og slett. Så det ble for tørt eller noe sånt. Nå hadde jeg ikke gjort noe når jeg plantet dem. Jeg bare gravde et høl, og så satte jeg dem rett nedi. Og jeg har sånn sand og silt i jord. Og det, jeg har ikke målt noe pH på dem, men antageligvis så er all jord liksom, som ikke inneholder mye moll, er ofte litt sånn mot det kalkrike slaget. De bør i alle fall tilføre noe som senker pH-en litt mot det sure hullet. Altså pH under 7 sies å være surt. Og det tror jeg ikke det var nok der borte. Så når jeg plasserte dem her, så var det et gammelt kompostbedd
Jeg hadde bygd på, lag på lag i pallekarma med materiale som kan kompostere, rett og slett. Og litt sånn kvist og kvast i botten. Og så sto det sånn i et par år, dette her er beddet, og formultna, eller hva skal jeg si, komposterte. Og da var det igjen en sånn her herlig, rik moll. Men antageligvis ikke så veldig næringsrik, for jeg hadde ikke gitt henne noe på de siste årene. Men det, altså, det virker som at det er helt perfekt for disse her plantene her. For kompostjord sies jo å være litt mot det sure holdet, da. Og det jeg har gjort videre for å liksom holde det litt sånn surt, det er å legge på bar, rett og slett. Nå har jeg, når jeg klipper denne tujaen her, jeg prøver å stamme den opp. Jeg vil ikke klippe den helt enda, fordi at jeg vil gjerne at den skal skygge for veien, for vinduene våre oppe på huset. Men jeg vil samtidig kunne se kjøkkenhagen fra vinduene, og da jobber jeg liksom med denne tujaen og stammer den opp, sånn at jeg til slutt kan se under og ned i kjøkkenhagen. Men dette er over her, det hindrer utsikten mot veien, det er det som er målet. Så den tujaen, den blir stående. Og når jeg kapper dem, disse her kvistene da, så bare legger jeg dem under her, og så får de liksom ligge her og røse ta seg dette her bare. Og så samtidig så får jeg liksom dekt bakken sånn at det ikke blir så veldig mye ugras som vekser. Og så når disse her står bare ribba igjen da, så fjerner jeg disse her pinnene, kan jeg si. De har ikke noe hensikt her senere. Og så legger jeg på nytt neste år når jeg klipper. Og da vil disse her barnålene, det er surjordsvekst da. Sånn som tuja og grantrær og furutrær og alle dem med barn. Det er ikke akkurat barnåler fra tujaen da, men det har samme funksjon, så legger det på her, og så holder det jorda sur. Åpenbart, for jeg bruker ikke noe annet, jeg tilfører ikke noen ting for å holde jorda sur, og det ser ut som de trives hur bra som helst. Og det er mange som sier det at de ikke får bær på blåbæra si, på hageblåbæra altså. Og da tror jeg det er det som er tips nummer én. Du må skape litt surjord. Hvis du ikke orker alt dette her, eller synes det blir litt komplisert dette med kompostbed og legge i barnåla og sånn på, så kan du kjøpe rhododendronjord i hagesenteret. Rhododendron er også en surjordsplante som krever samme forhold, så da bruker du den til blåbæra når du planter. Så sies det at det også torver ganske bra til akkurat blåbæren. Det er jo en plante som er tilpasset å stå på skogbunnen, så en må etterligne litt den her mollrike jorda. Og så tips nummer to for å få frukt, det er at du må ha minst to sorter som er ulike. Fordi det de er avhengige av for å pollinere hverandre. Sånn som med andre epletrær og sånn, så trenger ofte andre sorter for å bli pollinert. Så det må han ha. Ellers så tenker jeg at da er det ut å kjøre også, og lykkes med blåbær. Og så kan man kanskje ikke forvente at det blir blåbær på de første årene, men ha litt tålmodighet. Legg på bare nåla og så kommer det nok sikkert til det også. Jeg har cirka en... Jeg ser at jeg har kanskje 70-80 cm mellom disse plantene, og det ser jeg egentlig kunne vært mer. Så gi dem litt rom, så vil de alle sammen gi en stor avling. Nå skal jeg bare plukke litt flere her. Og så skal jeg ta med inn og
pakke opp I matboksene. Den her var jo bare ready to pick. Den hele klase her. Det ganske greit da, fordi at de som modne, de dett av fortere når du liksom rykker litt I den her klasa. Sånn. En deilig skål med blåbær. Så da matpakkene redda. Hvert barn får da hver sin sånn liten neve med blåbær, som så tilfredsstiller gjennom dagen. Det høyt verdsatt akkurat denne blåbæra I matboksen også. Minstemann spiser frokost hjemme, men han elsker å ha med seg en liten matboks og få lov å gå inn på kjøkkenet og sette seg og spise sammen med andre. Og da det, kan han dra frem blåbær og så sitte og pille med det. Jeg håper du har plantet noen blåbær. Det pleier å være salg på blåbær på hagesenteret nå på høsten, og det kjempefint å plante blåbær nå på høsten. Kanskje det aller beste. Nå bakken fuktig, og de får etablert seg nå før vinteren. Så, tut og kjør. Takk for at du sett på I dag. På gjensyn.